Hei, Tonje fra Nordmenn Fitness her. I dag så skal vi bygge en sterkere rygg. Vi har fire forskjellige øvelser vi skal gå gjennom. Vi skal starte nederste ryggen, og vi skal jobbe oss opp der vi ender opp med øvre del av rygg og bakside skuldre til slutt. Øvelse nummer én er markløft. Det er kanskje en av de mest klassiske og kanskje mest ultimate styrkeøvelser vi har på et treningssenter og vi kan gjennomføre. Det er en all-over-øvelse. Men jeg vil påstå at den kanskje passer best inn i en ryggdag. Men her aktiviserer vi lår, sete, kår, mage og ikke minst store deler av ryggen. Og spesielt på den biten som går på den nedre del, grossryggen, der vi strekker oss opp. Så det er en veldig god og veldig funksjonell øvelse. Vi skal ha to oppvarmingssett her. Der vi rett og slett bare starter opp kroppen, får inn litt lokal oppvarming. Og så skal vi ha fem arbeidssett, der vi skal kjøre en relativt tungt. Vi skal ha fem repetisjoner. Så i realiteten skal vi ende opp med 5x5 på den øvelsen der. Her er det viktig å ha en god utgangsposisjon. Sette beina godt i bakken. Gå ned. Ta et omvendt grep. I hvert fall jeg vil anbefale et låsegrep. Starter jeg her nede. Blikket fram. Spenn kroppen skikkelig opp. Trekk opp med ryggen. Pust ut på toppen og gå ned. Øvelse nummer to er sittende roing i kabel. Her skal vi ha 1-2 oppvarmingssett, og vi skal ha 3 jobbesett. Vi ligger mellom 8-15 repetisjoner, der vi i utgangspunktet kjører oss selv til utmattelse, eller vi tar så mange som vi egentlig er absolutt klare. Følg med. Sitter vi ned i benk på benken her. Sitter beina fram. Sitter vi litt i spenn. Presser vi litt tilbake. Ta med meg motstand, still inn kroppen, en god holdning, bryst opp. Gå litt fram, få litt strekk. Trekk inn mot kroppen. Kan godt ta en liten stopp her bak, for at jeg får kontakt med ryggmuskulaturen. Der. Denne øvelsen her, da kommer vi litt lenger opp i ryggen, spesielt på den muskulaturen som ligger og pakker inn ryggsøylen langs hele ryggen. Kjempegod øvelse. Veldig viktig for styrke. Øvelse nummer tre er nedtrekk i front. Her skal vi ha 1-2 oppvarmingssett. Vi skal ha 3 hovedsett der vi ligger på mellom 8-15 repetisjoner. Igjen, kjør oss selv til utmattelse. Følg med. Tar et relativt bredt grep på stangen her. Sørg for at grepet er likt på begge sider. Trekker motstand med meg ned. Feste beina her nede. Prøv å ha ryggen mest mulig oppreist, at ikke vi ligger oss for langt bakpå. Unngå også den voldsomme pendlingen her. Den vil jeg ikke ha. Jeg vil tenke at vi på en måte henger i en stang, der vi mer eller mindre skal heise oss rett opp, eller trekke oss opp. Starte fullt utstrekt her oppe. Trekke ned på toppen, og strekke ut igjen. Der. Igjen, for å få ekstra god kontakt, så kan jeg holde den litt der nede, i den nedre posisjonen. Og han tar ekstra godt. Ikke gå lenger ned enn til hakespissen. Da bruker vi all for masse arm. Og vi mister trykket i ryggmuskulaturen. Denne øvelsen her går først og fremst på de store ryggstrekkerne. Igjen, kjempeviktig for å bygge en god sterk rygg. Kom til øvelse nummer 4, som også er den siste øvelsen. Vi starter på en måte lengst ned i ryggen, der vi starter på en måte med markløft. Vi fortsetter med sittende kabelroing. Vi endte opp med nedtrekk etter der igjen. Og nå er vi kommet til toppen av ryggen. Vi skal på bakside skuldre, øvre del av rygg. Viktig øvelse her. Den tar jeg med manualer. Der jeg på en måte bøyer meg foroverbøyd. Står egentlig en ganske avslappet posisjon her. Nesten så tar jeg en foroverbøyd sidehev, der jeg går opp på denne måten her, så prøver jeg å presse sammen skulderbladene bak på ryggen min. Veldig viktig å prøve å kjenne etter, og at vi treffer i de muskelgruppene som vi skal prøve å tilføre motstand til. Veldig god øvelse for holdningsrelatert muskulatur, og ikke minst for å dra skuldrene våre litt tilbake igjen i den gode posisjonen. Det var de 4 øvelsene som vi vil anbefale for dere i dag.
Som sagt, de tar for seg hele ryggen fra topp til bunn. Prøv å øke belastning. Kanskje legge inn et ekstra sett når du har kjørt en liten periode. Prøv å tilføre motstand i en eller annen grad. Lykke til. Vi garanterer at dette kommer til å fungere. Takk for i dag.